Nå skal vi slå opp i 22. Vi var inne på det siste, vi er vist kommet ut over et stykke, og vi må bare se og få avsluttet dette her. 7. og se, jeg kommer snart, salig den som tar vare på de profetiske ord i denne ok. Og jeg, Johannes, er den som så og hørte dette, og da jeg hadde hørt og sett, falt jeg ned for å tilbe for den engelsføtter som viste meg dette. Og han sier til meg, var deg for det. Jeg er din og dine brødres profetenes medtjener, og deres som tar vare på ordene i denne bok. Gud skal du tilbe. Jeg har lyst til å nevne det som står her først. At, for vi husker fra det 19. kapittel og 10. verset, der falt også Johannes ned for engelen for å tilbe ham. Og han sier til meg, var det for det? Jeg er din og dine brødres medtjener, de som har Jesu vitnesbyrd. Gud skal du tilbe, for Jesu vitnesbyrd er profetors ånd. Det er en veldig viktig setning. Men det er det at det som er Jesu vitnesbyrd, det er den ånd som kommer tilbake med en profetisk gave til menigheten på pinsedag. Så sier han her at du må ta deg vare for å falle ned for en engel. Han gjorde et par forsøk her, Johannes, på å tilbe engelen. Og han sier også i 9. vers i det oppleste kapitlet 22, han sier, ta deg vare for det. Du må ikke falle ned. Så det viser som at det nytter ikke den første advarselen. Johannes hadde enda i seg at jeg vil falle ned for denne engelen. Han var overveldet av forkynnelsen. Gjennom 22 kapitler, han er overveldet over det han har sett og hørt. Han er overveldet over budbringeren, som han da trodde måtte være noe mer enn en engel. Men uansett hva en budbringer, for dette er jo en engel, en agelos, altså en budbringer, et sendebud. Uansett hva et av Herrens sendebud kan bringe, direkte fra himmelen, ikke lært i noen bibelskole, men direkte fra Gud, så sier Herren, så må man aldri tilbe et vittne. Man må aldri falle ned og tilbe noen, uansett hvor høye åpenbarelser de har. Men hvor stort allikevel det er, det som han sier her, at han sier, du må ikke tilbe meg, men jeg, sier han her, er din og dine brødres profetenes medtjener, og deres som tar vare på ordene i denne bok. Så er det jo en stor ting at han allierer seg og sier, de som er forkynnere og bringer budskap fra Gud, de som er Herrens sendebud i vår tid, de står helt på linje med englene fra den evige verden. Han sier, jeg er på linje med de som har den profetiske ånd. Jeg er på linje med de som har Jesu vitnesbyrd. Jeg er på linje med de som har Jesu Kristi ånd, som er profeter og sånn. Det er jo det han taler om her, og det er en veldig stor ting. Så sier han i det 10. verset, du skal ikke sette seil for de profetiske ord i denne bok, for tiden er nær. Det betyr at visjonen, den er nå komplett. Ikke bare Johannes åpenbaringsvisjon, men all visjon som Gud gir direkte, som så sier Herren, hans ord ifra himmelen, det er nå komplett, og det er fullført. Og så er det at han sier, du skal ikke sette seil for det, men det skal meddeles til hele verden. Du skal ikke sette seil for det. Du skal ikke lukke det inne og forseile det, og si, dette må ikke komme frem. Ja, men det er jo ikke noe radikalt. Nei, det er sikkert ikke noe radikalt, det jeg sier. Men det er i hvert fall såpass radikalt at de aller fleste predikanter, inkludert pinsepredikanter, har forseilet Johannes åpenbaring 17 og 18, og tør ikke stå frem og åpne hemmeligheten med Babylon og hennes døtre. Da faller du i unåde blant alle religiøse. Så de har satt seil for det, og satt seil for det, men Bibelen sier du skal ikke sette seil, men fremodig forkynne det som Gud har åpenbart gjennom hele dette ordet. Så han taler her, jeg har notert med Daniel, det 8. kapittel og 26. verset, for i motsetning til Johannes åpenbaring, så sier da Herrens sendebud, Herren sier selv til Daniel, at du skal sette seil for denne boka di, Daniel, sett seil for den. Han sier, og synet om aftenene og morgenene, som det var tale om, det er sannhet, men gjem du synet
for det sikter til en fjern fremtid. Han sier videre i 12. kapittel 4. vers, og du Daniel, gjem disse ord og forsegl boken inntil enden sin. Altså, det er så aktuelt for folk som lever på dagens tid. Han sier, det hører en fjern fremtid til. Derfor kan du like godt forsegle det, for det er ikke noen som forstår et millimeter av det. Hvis de prøver å forstå det, så kommer de bare til å kludre det til og lave så mye klabb. At det er bedre at de overhovedet ikke stikker fingrene bort til det. Det er bedre overhovedet at de ikke overhovedet går inn i det. For det er så lang tid til at disse tingene kommer til å oppfylles. Ikke sant? Men når det gjelder Johannes åpenbaring, så sier han at du må ikke sette seil, for tiden er nær. Så her er vi i en annen situasjon. Tiden er nær. Og så kan du si, er tiden nær? Det er jo 2000 år siden han skrev det. Han skrev det jo i cirka år 91-98 eller noe sånt på den tid, på Patmos. Er tiden nær når man tenker på at det er gått snart et par tusen år siden det? Ja, tiden er nær. Fordi at det er først i denne tid, når den avsluttende menighetstid er inne, den som vi er i den Laodikea tid, det er først da at vi går inn i de beskrivelser som gjelder tiden heretter. Du skal delte boka i to avsnitt. Først så var det jo første kapittel en tydelig åpenbarelse om Jesus, er mannen med hodet hvitt som hvit ull og du vet, med hvite kjorten og alt dette her. Og så gikk det over til å skrive det som nå er. Og det som er, det er menighetstidene. Delt i syv epoker, og så er det det som heretter skal skje. Og det som da skal skje efter menighetstiden over, det er blitt mer aktualisert i dag enn noen gang. Det er blitt mer aktualisert enn noen gang. Men han sier det at du skal ikke forsegle det. Så kommer vers 11. La den som gjør urett fremdeles gjøre urett. Og den urene fremdeles blir uren. Og den rettferdige fremdeles gjøre rettferdighet. Og den hellige fremdeles blir helliggjort. Det er jo en merkelig ting at Herren på en måte når vi den totale avslutning av oppfyllelsen av de profetiske budskap til menneskene, sier at nå på en måte er frelsens tid over. Nå er nådetiden over. Jeg har noen gang talt opp igjennom årene, og det har ikke alltid vært like godt mottatt. Dette store spørsmålet, er nådetiden like lang som menighetstiden? Er det slik at menighetstiden virker parallelt med nådetiden? Det kan man stille spørsmål ved, fordi at han sier til Laodikea, så sier han, om noen hører min røst, det er en menighet. Men han sier, om det finnes noen som hører min røst, så vil jeg gå inn til menigheten. Han sier ikke det. Jeg vil gå inn til ham, og holde nærmere med ham, og han med meg. Det blir et du-meg-forhold. Men her er det at han forsterker det. Og jeg har tenkt på det som står i Esekiel 3. kapittel og 7. vers. Men når jeg taler med deg, sier Herren til sin profet, da vil jeg åpne din munn, og du skal si til dem, så sier Herren Israels Gud. Den som vil høre, han hører, og den som vil la det være, han la det være, for en gjenstridig ett er de. Ja. En tid hvor det ikke lenger er tid til å krangle med noen, men take it or leave it. Altså, den som vil, den kan ta imot det. Den som ikke vil, bare la det være. Jesus praktiserte det. Paulus praktiserte det. Apostlene praktiserte det. Det er bare kristenheten i dag som beinflyr etter alle mennesker og skal prøve å senke terskelen og heve takhøyder for å sope dem inn. Det har aldri vært evangelisk budskap. Det har vært en klar forkynnelse av sannheten, og den som ikke vil, han kan bare la være. Jesus sa, den som vil, han kan komme. Hvilket betyr den som ikke vil, han kan ikke komme. Sånn er det. I det Esekiel 20. kapittel og 39. vers, der står det, og dere Israels hus, så sier Herren Israels Gud, gå av sted, dyrk hver av dere sine motbydelige avguder. Det fikk profeten beskjed av Israels Gud. Gå og si til Israel, vær så god, bare fortsett og dyrk de avskyelige avgudene. Det er et punkt hvor vi må huske, som Jesus sa, la dem gå. La dem gå. Det var ikke noe mer å gjøre med det. I det 14. verset så leser vi, vi var inne på det siste, at jeg kommer snart og så videre, og min lønn er med meg. For i en verd som hans gjerning er, det har vi vært inne på så mange ganger, 13. verset, ja, alfa og omega, begynnelsen og enden, den første og den siste, det har vi vært inne på, hvem som er alfa og omega, så det kjenner vi i denne menigheten meget vel. Men her sier han i det 14. verset, salig er de som tvetter sine kjortler, så de må forrette livsens tre, og gjennom portene komme inn i staden. Salig er de. Du husker saligprisningen i Bibelen, som Jesus kommer med i
i bergprekken i Matteus 5, ikke sant? Salig, salig, salig. Der er ni saligprisninger, hvorav den ene er utelatt av katolikkene. Derfor så har de i den katolske kirke 8 saligprisninger. Mange av deres kirker er jo bygd på saligprisning. Og rundt om disse kirkene kalles ofte oktagone kirker. Vi har flere av dem i Norge med 8 forskjellige vegger, og på hver av veggene henger salig er ditt og salig er datt. Så kommer de til 8 saligprisninger. Men den 9. tar de ikke med, for der står det salig er de når de hater dere og forfølger dere for mitt navns skyld og kaster deres navn fra seg som noe ondt. Deres lønn skal bli stor i himmelen. Den har de ikke, for det er jo den kirken som har stått for den oppfyllelsen av den makabre profesien. Så den siste saligprisningen har de ikke. Men her kommer da altså den 10. saligprisningen, som ikke Jesus tar med i Matteus 5, men den kommer da her i det 14. verset. Salige er de. Det er den siste saligprisningen som vi finner i Bibelen. Det er mange saligprisninger, men her er den aller siste. Salig er de som tvetter sine kjortler. Tvetter sine kjortler, så de må få rett til livsens tre og gjennom portene komme inn i staden. Det er ingen annen vei inn i Guds rike enn gjennom portene. Er det ikke bare én port? Nei, det er ikke bare én port når du kommer. Det er bare én vei, og denne ene veien, den fører til de 12 portene, husker du? Det er 12 porter av perler. Så det er ikke noe i Bibelen som heter perleporten. Den hører hjemme i de religiøse eventyrene. Men i Bibelen er det 12 porter, som hver og en av dem er en perle. Og gjennom dem, hvorfor det er 12 forskjellige porter, og hvordan det kan være at det da er 12 innganger, som alt fører inn til den samme trone, det vet jeg, men det er også 12 grunnstener. Vi har vært inne på det før, for det er visse ting som jeg har talt om i den sammenheng. Men vi finner i salme 51, finner vi noe av det mest dyrebare med frelsens vei. Og det er en ting som jeg har lyst til å bare nevne noen ord om, når vi nå er inn på alt som har med endetid og med frelser, og de frelste og den endelige slutt frelse. Der står der den salma David, da profeten Nathan var kommet til henne etter han var gått inn til Batseba. Vær med nåde, Gud, etter din miskunnhet. Utslett min overtredelse etter din store barmhjertighet. Jeg har lyst til å ta det frem, fordi at Bibelen sier om Davids rike nåde, den visse. Jeg vil gi deg Davids rike nåde, den visse. Her er det David beskriver den visse nåde som han har fått. Og så sier han, tvett meg vel. Du vet hva det vi leste her, så de har tvettet sine kjortler og gjort dem rede i lammets blod. Skal jeg komme tilbake til. Tvett meg vel, så jeg ble fri for misgjerning og rens meg fra min synd. For min overtredelse kjenner jeg, og min synd er alltid for meg. Mot deg alene har jeg syndet, og hva ondt er i dine øyne har jeg gjort. For at du skal være rettferdig når du taler, være ren når du dømmer. Se, jeg er født i misgjerning, og min mor har unnfanget meg i synd. Bare det 7. verset er nå kanskje årsaken til at når Isai kalte frem sine sønner da Samuel kom og skulle salve en av sønnene, så var ikke David der. Det var bare de andre som han hadde med sin ekte hustru. Og så er kanskje Davids mor en eller annen hore, det var jo ofte slik, var på den tiden, som Isai har fått denne sønnen med. Og det gir David da til uttrykk. De andre brødrene anerkjente ikke David. Han var liksom utenfor det gode lag. Så her er det David kanskje gir uttrykk for det. Jeg er født i misgjerning, og min mor har unnfanget meg i synd. Se, du har lyst til sannhet i hjertets innerste, så lær meg da visdom i hjertets dyp. Rens meg fra synd med isop, så jeg blir ren. Tvett meg, så blir jeg hvitere enn sne. La meg høre fryd og glede, la de ben fryde seg som du har sønderknust. Skjul ditt åsyn for mine synder og utslett alle mine misgjerninger. Gud, skap i meg et rent hjerte. Og forny en stadig ånd inni meg. Når han sier skap i meg et rent hjerte, så brukes det hebraiske ordet bora. Du vet, det er to ting for å skape. Det ene, det er å fornye, ikke sant? Som når Gud skapte verden, så var det ikke alt han skapte i begynnelsen, skapte Gud himmel og jord. Det var bare dyrene han skapte, fuglene og dyrene og fiskene, de skapte han, der bruker han bora. Men når det gjaldt alle andre urter og trær og flora og det her, så skapte han det ikke. Det lå der fra før, det lå bare med som frø under isen fra en tidligere verden. Derfor sier han, det vokser frem. Han sa ikke bora,
Han sa ikke skape, men han sa det vokser frem urter som så seg, og så videre, og så videre. Alle mulige planter, for der lå urtene gjemt under isen. Det som trengtes var bare for å rense verden for det som hindret at dette skulle gå frem. Men her er det altså at David sier, Herre, skape meg borda, hvilket betyr at det er ikke tatt ut av noen ting. Det er ikke pyntet på noen ting. Det er ikke å bearbeide noe gammelt hjerte som lå der, men det er et fullstendig nytt hjerte. Borda, skap i meg et nytt hjerte. Forstår du? Og så sier han, kast meg ikke bort fra ditt åsyn og ta ikke din hellige ånd fra meg. Gi meg igjen din frelsesfryd og opphold meg med en villig ånd. Så vil jeg lære å overtrede dine veier og syndere. Skal omvende seg til deg. Fri meg fra blodskyld, Gud, min frelses Gud, så skal min tunge juble over din, din rettferdige. Herre, opplad mine leber, så skal min munn kunngjøre din pris. For du har ikke lyst til slaktoffer, ellers vil jeg gitt deg det. I brennoffer har du ikke behag. Offer for Gud er en sønderbrutt om. Et sønderbrutt og sønderknust hjerte vil du, Gud, ikke forakte. Her har vi Davids klare beskjed, klare åpenbarelse, at Gud, han lar ingen synd passere, og strett og kjenne streg over en synd, fordi om du kommer drassende med en sau, eller en bukk, eller fordi om du kommer med en kvi, eller en kalv, han, det er ingenting av det. Ingenting av det. Han sier at det han vil se til, det er ikke at du kutter strupen over, men det var at du har et sønn og knust hjerte, en sønn og brutt om, at kniven har gått over ditt eget liv. Han sier, det er det eneste som Gud godtar. Ja, men hvis presten kommer trene over vann, det duger ikke. Det må et sønn og knust hjerte til. Nytter ikke å komme noen ritual. Ja, hvis han kommer den siste og olje, eller siste brød og siste vin, og gir den siste nadve, det hjelper ingenting. Han sier, Gud, vi ikke har sånn offer. Det er ikke det han vil behage i. Sann omvendelse følger et kniv som går inn i hjertet, og ingenting annet. Og det er det som er veldig viktig for oss å vite, at det er bare en port, eller en vei inn, salig er de som tvetter sine kjortler, så de må få rett til livsens tre, og gjennom portene komme inn i staden. Det er det som er så veldig, veldig fint. Han sier også i Esaias 55, og vers 3, «Nu vel, alle der som tørster, kom til vannene, og der som ingen penger har.» Så sier han, «Kom, kjøp og et, ja, kom, kjøp, uten penger, uten betaling, vin og melk.» Så sier han, «Hvorfor veier dere ut pengene for det som ikke er brød, og deres fortjeneste for det som ikke kan mette? Hør på meg!» Så skal dere ete det gode, og deres sjel skal glede seg ved fete retter. Bøy deres øre hit og kom til meg. Hør, så skal dere leve, og jeg vil opprette en evig pakt med dere. Gi dere Davids rike nåde, den visse. Davids rike nåde var ikke basert på å pynte på det gamle mennesket. Det var ikke beregnet på å gå på noen slags omskolering, eller sånn moralsk oppfølging. Den var ikke beregnet på å studere katekisme. Den var beregnet på å skap i meg et nytt hjerte, et rent hjerte. Skap noe helt nytt. Det er det som er Davids rike nåde, den visse. Og jeg bare tar med 2-3 skriftsteder til Romerbrevet 4, vers 2-8. For ble Abraham rettferdiggjort av gjerninger, da har han noe å rose seg. Men det har han ikke for Gud. For hva sier skriften? Skriften sier Abraham trodde Gud. Og det ble regnet han til rettferdighet. Men den som har gjerninger, han tilregnes lønnen, ikke av nåde, men som skyldighet. Mens derimot den som ikke har gjerninger, men tro på han som rettferdiggjør den ugudelige, han regnes hans tro til rettferdighet. Dette er grunnleggende sannheter som har med vår frelse. Således priser også David det menneske salig som Gud tilregner rettferdighet uten gjerninger. For han sier, salig er de hvis overtredelse er forlatt, og hvis synd er skjult. Salig er den mann som Herren ikke tilregner synd. Men nå, la oss aldri i denne menigheten komme inn på gjerningenes vei. Klese, tese, alt det hører med til god, åndelig, bibelsk og menneskelig oppdragelse, men det har ingenting med vår evige frelse å gjøre. Ingenting med vår evige frelse å gjøre. Nei. Det er merkelig med Guds nåde. Guds nåde er noe som du kan bare forundre deg over hele tiden. Når du ser mennesker som virkelig har opplevd Guds nåde totalt, vært helt ute på, helt ute og sykle, helt ute og kjøre, og så Guds nåde rammer et sånt menneske, og det forvandrer det, så alt det som du før tenkte, han jævelskap og kjeltringsregler, og alle mulige forkrøpla ideer, og all religiøsitet, og alt som surrer rundt i mellom ørene, så skaper Gud et rent hjerte, en ny tanke, en ny måte, og plutselig så er det menneske, alt det gamle er forganget, og alt det er blitt ytte, det er noe helt fantastisk. Det er jo det som da folk sier, dette er et verk av Gud. Dette er et verk av Gud.
Og det er det som vi aldri må forlate i denne forsamlingen. Vi må aldri forlate det hovedprinsippet at frelsen hører Herren til. Og det var det jeg prøvde å skrive i litt av bok om også, som du husker. I Efeserbrevet 2, vers 8 og 9, for han nåde er dere frelst ved tro, det er ikke av dere selv. Det er en Guds gave. Ikke av gjerninger, for at ikke noen skal rose seg. Titus 3, vers 5-6, men da Guds, vår frelsers godhet og kjærlighet til mennesket ble åpenbart, frelste han oss, ikke for rettferdige gjerninger skyld som vi hadde gjort, men etter sin miskunn, ved badet i en fødelse og fornyelse ved den hellige ånd, som han rikelig har utøst over oss ved Jesus Kristus, vår frelser. Det er dette som jeg har vært vitne til mange, mange hundre ganger, tusen år ganger, som jeg så mennesker komme og ta imot Jesus. Forkynnelsen av evangeliet gikk ut, og jeg forkynte under åndens salvelse og kraft, og de mest forherda syndere kunne ta imot og bli frelst. Da kunne ikke bare søndagsskolebarn som hadde vokst opp i denne troen, men mennesker langt ut fra ville, svarte verden, forstår du? Den ville sauen langt ut fra, han kom og ble frelst. Og noen av de gamle troende som trodde at skal du bli velsignet, så må du ha kledd deg riktig før du, hvis ikke du har kledd deg riktig før du kommer på møte, så kan du ikke regne noen velsignelse. Og hvis du ikke har en hatt over hus, så kommer det ingenting ned i deg. Og hvis det ikke er ditt, og hvis det ikke er datt, og hvis det ikke er opp, og hvis det ikke er ned. Men jeg forakter ingen som har prøvd å følge Guds ord. Men jeg husker jo veldig godt da jeg sto der, da jeg hadde vekkelsesmøte i Philadelphia Vennesla, og jeg døpte jo 120 stykker der i menigheten, og det var i mange møter ingen som hadde meldt seg til da, men jeg stilte opp i hvit skjorte og hvite bukser og det som hørte hjemme den gangen. Når jeg hadde preket og var ferdig med preken, så gikk jeg ut døra bak plattformen opp en trapp, og midt oppe på veggen der, jeg husker sikkert midt oppe på veggen i gamle Philadelphia, der var dopskommen. Den var der med glassvegger, du kunne se rett inn, men den var liksom over plattformen. Da gikk jeg opp der og inn i vannet, ned i vannet, og så tok jeg innbydelsen derfra. Så sa jeg, hvis det er noen som vil bli frelst, ikke kom frem og bøy knene ved første benk, det er bortkastet. Kom opp og bli døpt. Det var det en gang Levi Petrus, husker jeg, sa på et sånt et Europamissionsmøte. Så sier Levi Petrus, vi moderne kristne, sa han, vi moderne kristne, vi har lagt en botsbenk inn som ikke hører hjemme i Bibels forkynnelse. Vi har lagt den første benk og en botsbenk inn som ikke hører hjemme i kristen forkynnelse. Han sa, vi sier, hvis noen vil bli frelst, så kom frem til første benk, til botsbenken. Han sa, ja, jeg er overtydet om at de første kristne, de sa, hvis noen vil bli frelst, så kom frem og bli døpte. Forstår du? Og det er sant. Det er et forsinkelseselement i frelsen, som ikke fører frem, mennesker frem til en konsekvent nytestamentlig tro. Så jeg sto der oppe og inviterte folk til å komme. Og der oppe fra denne bare glassveggen der oppe, vi kunne jo preke til forsamlingen derfra, så pekte jeg ned på to som satte. Jeg pekte ned på de. De var ihuga kjerkefolk. Men jeg så et Guds lys, og jeg så ikke noe sånn ild, men jeg så en guddommelig sanksjon over de to mennesker. De satt der nede, og de satt og hadde hørt på denne forkynnelsen, de var ikke vant til noe sånt. Så sa jeg, dere to, kom opp med en gang, så skal dere bli døpt i Jesu navn. Og de så seg rundt, og så den i gulvet og så seg rundt. Så jeg bør ikke se det rundt, det er dere to. Ja. Og de, så kom de tasten opp, og jeg døpte de. Men jeg husker, jeg døpte en ung dame. Hun så ut som en sigøyner fra Spania. Hun hadde flagrende flott, og kjole og alt, utringer og alt, vet du. Og alt mulig. Hun kom opp der, vet du, når jeg inviterte til frelse. Så kom hun opp der. Så kom hun ned i sin flagrende kjole, var ikke noe klær, skiftet ikke, så kom hun ned der. Hun hadde de største gullringene jeg noen gang har sett i ørene. De var nesten som en kuklave, de hang sånn, svære gullringer. Og jeg ba til Gud for henne der i dåpsgava, og dukket henne under i sønnen opp igjen. Så sa jeg, vet du, du skal få motta en dåp i den hellige ånd. Så la jeg henne på henne og ba en gang til, og så spredte armen i været, og hun talte med tunger så det spruta. Gamle kjæringer som hadde hatt på i 100 år, de hadde ikke fått den hellige ånd enda. De satt der nede og tenkte, går det an at Gud, men Guds nåde, den opererer ikke. Jeg prøver ikke å sette en strek over hellighet, men Guds nåde virker ikke på de der, og de lurte inn gamle pinsevenner til å tro at hvis du bare gjorde nok gjerninger, så skulle liksom Gud se meg litt blidere øye. Det har ingenting med det å gjøre. Tvert imot, det hindrer Guds nåde over livet vårt. Nå kom de. Men der står i Esaias 64, vers 6,
at vi ble alle urene alle sammen, og at all vår rettferdighet, står det, er som et urent klesplagg. All vår rettferdighet er som et urent klesplagg. Teologen har oversatt dette fra hebraisk og har ikke våget å skrive det som egentlig profeten skrev, men det kan vi ta en annen gang. Han taler om vår renselse, som er i åpenbaringen i det 7. kapittel 13. og 14. verset. Og en av de eldste tok til ordet og sa til meg: disse som er kledd i det lange hvite kjortler, hvem er de? Og hvor er de kommet fra? De som er kledd der, fra tronen, i det lange hvite kjortler, hvor kommer de fra? Jeg vet at det har jo en annen betydning, for det har med frelsen i trengselstiden å gjøre, men de som kommer til himmelen, det er bare en vei. De må komme gjennom porten og inn i staden. Det er bare en vei til å komme inn i Guds stad. Enten du kommer i trengselstiden, eller før trengselstiden, eller hvor du kommer fra det gamle testamentet, så er det ingen ekstra tog til himmelen, eller egne bussavganger for de forskjellige gruppene. Alt sammen kommer i samme smelle. Han sier, hvor kommer de fra? Han sa til meg: du vet det, Herre. Og han sa til meg: dette er de som kommer ut av den store trengsel, og de har tvettet sine kjortler og gjort dem hvite i lammets blod. Og det er det som han vil lese her: salig de som tvetter sine kjortler, så de vil få rett til livsens tre. Det er bare en måte å tvette sine kjortler, og det er i lammets blod. Ja, hva er lammets blod? Er det blod som rant fra hans legeme, fra de såra som han hadde i panne og side og alle stokkeslag og piskeslag? Er det det som er blodet? Nei, det er i grunnen ikke det. Nå skal vi være meget forsiktige med å snakke om Jesu blod. Det er det helligste man kunne tale om. Og jeg har en kassett for mange år siden som jeg tror heter Kjemien i Jesu blod. Altså, hva er hemmeligheten i Jesu blod? Jeg skal ikke repetere det nå. Men la meg si at Jesu blod er Jesu livstrøm. I dette selve fysiske blodet lå det ingen død. Det vet dere jeg har talt om. Der lå ingen dødsceller. Der var ingen tikkende bombe. At hvis Jesus hadde levd til han var 70 eller 80 år, så hadde han stupet. Det var ikke sånn. Han var uten død. Det var ingenting. Denne verdens første siden kommer til meg, men han har inte til meg. Det var ingenting av fallets krefter i Jesus. Han var ikke rammet av syndefallet, at den som synder skal dø, og at dette forplantet seg gjennom Adam og Eva til hele slekten. Jesus var ikke i Adam og Evas slekt. Han var et egg som var befruktet av den himmelske seden og lagt inn i Maria. Han hadde ingenting av Adam og Evas genetiske og fallets egenskaper i seg. Så det vet vi. Allikevel så kan vi si at selve Jesu livstrøm, som overføres til oss, er gjennom ordet. Det er ordet, han sa, dette har jeg talt, sånn, mitt ord, det er ånd og det er liv. Han talte ordet, og de kjente når han talte, så kom det liv i dem. Og han sier til disiplene: dere er alt rene på grunn av det ord som jeg har talt. Det er ordet. Han renset deres hjerter ved vannbadet i ordet. Så her er det at det er en fantastisk ting at vi er renset i Jesus i vannbadet i ordet. De har tvettet sin kjortler og gjort dem rene i lammets blod. Derfor er de for Guds trone og tjener ham dag og natt i hans tempel. Det er dette som jeg prøvde å si noen ord her, rettferdiggjort ved tro alene. Tro alene. Vi har i vår midte alt dette alene, vi vet du. Vi er jo sånn Jesus alene folk. Så vi har mye alene. Vi har troen alene. Vi har sannheten alene. Ikke sant? Vi har Jesus alene. Vi har skriften alene. Altså vi har dette, det er ikke noe ved siden av. Det er bare en eneste ting. Og det er det som vi er veldig glad for. Troen alene. Og det var det som var det store første krangel i den nytestamentet menighet, som de måtte møte til et apostelmøte i Jerusalem i Apostelens gjerninger 15, hvor det var noen som hadde løpet rundt og fortalt at det er ikke nok med det som Jesus gjorde på Golgata, det renser nok for synden, men skal dere leve et kristent liv, så må dere holde Moseloven, omskjære og feire sabbat. Dere må holde Moseloven. Og så tok de et heidundrende oppgjør med disse tingene, og satte det ettertrykkelig på plass. Og det er noe av det som også må holdes noen apostelmøter om i dag, at jo, det er greit nok med Jesus, men det er disse og disse og disse tingene som må gjøres ved siden av. Det tok Paulus og Barnabas et durabelig oppgjør med. Så har vi vers 15 i dette: men utenfor er hundene og trollmennene og horekallene og manndrapene og navlekrossdyrkerne, og enhver som elsker å tale og løgn. Utenfor. Ja, er de der, eller er de ildsjøen? Disse kapitlene omtaler noe som setter opp til kontrast.
Altså, disse kan ikke være i stad. Staden er ikke plassen for dem. Der, han taler tidligere om hvordan man har hatt et oppgjør med disse menneskene som har disse tingene. Så han sier, de er utenfor. Utenfor. Altså, egentlig så er grunntekstordet ikke utenfor, men uten. Altså, himmelen er uten sånne. Den er uten disse. Men du finner det for eksempel i det 27. verset i det 21. kapitlet. Intet uren skal komme inn i den i staden. Og ingen som far med stygge eller løgn, og bare de som er innskrevet i livets bok hos lammet. Så ser du, de er altså utenfor. Det er en kontrast, og det markerer sannheten av at himmelen er ikke noe sted. Om du kunne lure deg inn i menighetene, sånn som Jesus taler om han som kom inn i bryllupet uten å ha på seg bryllupskledningen og ble kastet ut, så kan altså ingen lure seg inn i menigheten. Så har du vers 16. Jeg, Jesus, har sendt min engel for å vite dette for dere om menighetene. Jeg er Davids rotskudd og et, den klare morgenstjerne. Den siste setningen der tok vi for oss sist, tror jeg, når vi talte om det. Men han taler om her altså at oppdraget nå er fullført. Han sier, jeg, Jesus, har sendt min engel for å vitne dette for menighetene. Det er mitt siste avsluttende kapittel til menighetene. Og da oppfyller han jo det som vi leser i åpenbaringen, det første kapittel, som han da sier at han sier i kapittel 1 og vers 1, Jesu Kristi åpenbaring som Gud ga ham for at han skulle vise sine tjenere det som snart skal skje. Og han sendte bud ved sin engel og kunne gjøre det tegn for sin tjener Johannes. Ser du? Altså, han sier det at dette er noe som han skulle vise sine tjenere. Verden kan ikke forstå det. La oss aldri tro at verden med sine IQ og hjerne og studier og teologer og filosofer og hva det måtte være, kan forstå det. Det er gitt til Guds tjenere. Og nå er oppgaven ferdig, og han sier, jeg har sendt min engel for å vitne dette, for menighetene. Det er ikke et budskap til verden, det er et budskap til menighetene. Verden har ikke noe med det. Verden, det dreier seg ikke om verden. Det dreier seg om menighetene. Så er det vers 17. Og ånden og bruden sier kom, og den som hører det sier kom, og den som tørster han komme, og den som vil, han tar livsens vann uforskyldt. Det er den siste invitasjonen i Bibelen. Den er klart en invitasjon som ikke gjelder etter disse kapitlene. Den gjelder for de som er i menigheten til alle tider. Å sende ut denne invitasjonen, den siste som vi leser i Bibelen, det er en invitasjon hvor en del av invitasjonen er den forene røst, du kan si det er en trio som synger her. Det er en trio som roper ånden og bruden sier kom, og den som hører det sier kom. Det er tre kom som alle sammen er forenet med ånden. De to, både bruden og den som hører budskapet i Bibelen, den har det samme kom som ånden. Hvis noen har et annet kom, en annen betingelse å komme på enn det som ånden har godtatt. Da ånden kom på pinse da, så hadde den et kom. Husker du? Hør på hvilken måte. Omvend dere. Og enhver av dere som døper i Jesu Kristi navn til syndsforlatelse, skal du få en helligåndsgave. Det er åndens kom på pinse da. Og her sier han at ånden og bruden, de har alltid hatt det samme budskap. Jesus har aldri hatt noen brud som har endret på åndens budskap. Nei. Og de som hører det, og som hører den bibelske forkynnelse, de vil alltid ha det samme budskap og si kom. Det er som at her er det alle instrumenter spiller på en gang. Her er alle profeter og patriarker, her er alle fedrene, her er alle apostelfedrene, og her er alle apostlene og alle som Gud har kalt og sendt ut. Her er de alle sammen enstemmige. Vi har ett og samme budskap. Det er åndens budskap om å komme. Det er veldig viktig, og det vil jeg gjerne at du skal få tag i som et slags avslut, som et slags crescendo. På slutten av Johannes åpenbaringen så er det påpekt at det kom som lyder gjennom hele Bibelen. Han sier, jeg er din og dine medtjener og profetenes medtjener, ikke sant? Jeg er en medtjener til hele Bibelens mannskap av vittner. Og her sier han, alle sammen har den samme måten å kalle inn og si kom. Så sier han her, det 12. verset, se jeg kommer snart. Så det er altså en svar på det, se jeg kommer snart. Og menigheten
sier kom, kom, ikke sant? Ånden og bruden sier kom. Så sier han det er de som hører. Han sier de som hører, og så er det de som leser. Han sier jo det i kapittel 1 og vers 3, at salig er den som leser og de som hører det profetiske ord, ta vare på det som er skrevet der, for tiden er nær, tiden er nær. Ånden og bruden sier kom. La oss ha det, la oss ha det som et lite minneord, eller hva skal jeg si. Og la oss huske på det, at ånden og bruden har alltid hatt det samme budskapet. Jesu brud og Jesu menighet har aldri hatt noe annet enn åndens budskap. De som har noe annet, de er ikke bruden. Så leser vi vers 18 og 19. Jeg vitner for enhver som hører de profetiske ord i denne bok. Dersom noen legger noe til dette, da skal Gud legge på ham de plager som er skrevet i denne bok. Og dersom noen tar noe bort fra ordene i denne profetiske bok, da skal Gud ta bort hans del fra livsens tre og fra den hellige stad som er skrevet om i denne bok. Her er det i hvert fall en skarp advarsel om å ikke tukle med Guds ord. For det gjelder selvsagt Johannes åpenbaring, men det gjelder alt Guds ord, ikke tukle med det. For dette ordet bærer åndens røst i seg. Og her må det ikke legges inn parallelt med åndens røst noen falske toner fra teologi og filosofi. Her er det at vi må skille mellom det, og vi må bare ta imot åndens røst. Det er, sier, dersom noen legger noe til. Nei, vi legger ikke noe til. Vi legger ikke til noen barnedåp eller noen andre ting som de har lagt til, noen kirke og sakrament og organisasjonsformer. Og vi trekker ikke noe fra, som jeg sa om Johannes om bare 17-18. Vi trekker ikke fra budskapet om Babylon, den store skjøgen. Så selv om Agderposten synes det er festlig å kunne skrive det, så er vi stolt over å kunne stå for det som de eneste menigheter som fremdeles står for disse sannhetene. At vi har ikke trekt det fra, men fremdeles så gjelder det i dag mer enn noen gang. I 5. Mosebok 4 og vers 2 så står det, du skal ikke, da hadde Gud fullført sin tale til Moses en gang på, så han, du skal ikke legge noe til det ord jeg byder dere, og dere skal ikke ta noe fra, men dere skal holde Herren deres Guds bud som jeg gir dere. Husk at vi er ambassadører. 2. Korinterbrev 5. kapittel sier, vi er ambassadører, sendebud. Ambassadører står det i den engelske Bibelen, og det stemmer med grunnteksten. Vi er ambassadører i Kristi sted. Ingen ambassadør som er der inne i Oslo våger å ta noe fra eller legge noe til de dokumentene som hans fedreland og hans regjering har sendt til ham, som han skal formidle, uansett hvor strengt det er, uansett hvor pinlig det er å bringe det, så bringer han det uten å legge noe til eller trekke noe fra. For vi må huske at når vi har med Bibelen å gjøre, som vi nå holder på å avslutte dette, så har vi med det som du kan si Gud sa til Moses da han talte han i en brennende tornebuske, at vi trør inn på hellig grunn, ta av det skoene, for vi trør inn på hellig grunn. Så har jeg etter beste evne, også i bønn til Gud og studie og gransking av Bibelen, prøvd å trå inn på Johannes åpenbaring, den hellige grunn Johannes åpenbaring, og jeg har ikke gjort det uten frykt og beven. Jeg har ikke gjort det uten å være klar over. Jeg er klar over det, han sier det som noen tukler med disse tingene. Trekker noe fra, legger noe til, finner på noen egne eventyr midt over dette, så går det dårlig. Det er på den andre siden. Det vil si, vi kommer aldri inn der, sånn at du må ut igjen, for du får ikke del i det. Det er allerede på forhånd at det er avgjort det som står her, selvsagt. Det ligger jo i hele konteksten, at det er på forhånd det er avgjort. Men jeg er klar over ansvaret, og derfor har jeg noen ganger sagt at jeg vil ikke legge noen spekulasjoner i disse versene. Mange av versene kunne åpne for spekulasjoner, men jeg har sagt, jeg vil ikke legge noen spekulasjoner, jeg vil bare ta det sånn som det er, og tolke det ut fra det som vi selv finner her i skriften. Så jeg har prøvd å holde med et og det. Så våger ikke jeg å tro, til tross for disse snart 70 timene, så våger ikke jeg å si, eller tro at Jesus sier til meg, som han sier i 16. verset, jeg, Jesus, har sendt min engel for å vitne dette. Jeg, Jesus, har sendt mitt sendebud. Jeg våger ikke å tro at Jesus sier det om meg, at jeg har sendt meg for å vitne dette for dere. Allikevel så har jeg etter beste evne vitnet et vitnesbud, som det er få mennesker, hvis noen i dette landet, som har forstått. Så ser vi i 16. verset at hele boka, den er til menigheten, og det er bare de som eventuelt kan forstå det. Det er en åndelig åpenbaring i hele skriften, inkludert Johannes, som er så alvorlig at vi fatter det kanskje ikke.
Men det står i Galaterbrevet 1, vers 6-9. Men selv om vi, eller en engel fra himmelen, forkynner dere et annet evangelium enn det vi har forkynt dere, han være forbannet. Som vi før har sagt, så sier det nå igjen, om noen forkynner et annet evangelium enn det som dere har mottatt, han være anatema. Han være forbannet. Forbannet. Paulus skriver til korinterne, i den ene, han avslutter første korinterbrev, vet du, og sier at må så være Herre Jesu Kristi, nåde Gud og Faders kjærlighet og den hellige ånds samfunn være med dere. Det er jo den som de tar opp som en slags benediksjon eller velsignelse i kirken, og avslutter også pinsevennen. Overan så skal du lyse velsignelsen. Jeg husker da jeg skulle lyse velsignelsen, de forlangte jeg skulle lyse velsignelsen i et møte. Så sa jeg, jeg hadde ikke lyst velsignelse, jeg har preket en time. Så hvis det ikke har lyst velsignelse av den timen, så kommer det neppe noe mer lys nå på slutten. Ja, men du må jo gjøre det. Du må jo gjøre det. Det er vanlig her at du gjør det. Så sier jeg, da får du gjøre det. Jeg skal ikke ta opp den lange historien. Men jeg sa til den lederen som sa det til meg, så sa jeg, ok, men hvilken av de velsignelsene skal jeg ta? Skal jeg ta den fra første eller andre korinterbrev? Ja, den sussa på det, jeg visste ikke hvor den sto. Så sa jeg, den ene står i første korinterbrev. Guds nåde, det er Jesu Kristi kjærlighet og den hellige ånds samfunn med dere alle, ikke sant? Ja, så det står det. Men i det andre brevet så avslutter Paulus med, om noen ikke elsker Herren, han er forbannet, Maranata. Han sier, om noen ikke elsker Herren, han være anatema, Maranata. Han sier, anatema, Maranata. Han være forbannet når Jesus kommer. Forstår du? Jeg har en kassett eller en CD som jeg taler om, anatema, Maranata. Forbannet når Jesus kommer. Og det ønsker jeg ikke å være, men derfor må vi ikke tukle med disse. Så kan du si at vers 20 og 21, så sier vi amen her. Han som vitner dette sier, ja, jeg kommer snart. Hvem er det som sier det? Det er ikke Johannes, det er Jesus som sier det. Ja, jeg kommer snart. Og da sier amen, som den aller første som sier amen til dette budskapet, amen. Det var ingen som hadde hørt det før. Han er den eneste i det møtet som sier amen, for han var alene i det møtet. Han sier, amen, jeg kom, Herre Jesus. Amen, jeg kom, Herre Jesus. Det er avslutningen av 66 bøker, som til sammen inneholder Guds vei og Guds vilje. Og der kommer ikke flere. Der er bare en som kan si, han som vitner dette sier. Han som vitner dette sier, ja, jeg kommer snart. Men vi kan ikke ta imot vitnesbyrd fra noen andre hellige personer. Falske profeter, messias og guruer, new age folk, eller hva det måtte være. Det er bare han som vitner dette. Og han sier seg selv, jeg er Jesus. Det sier han i det 16. verset, jeg er Jesus. Han identifiserer hvem som har talt gjennom hele 22 kapitler. Han sier, det er jeg, Jesus. Som jeg sa, la meg bare avslutte med det, og minne om det, at ja, kom, Herre Jesus. Det er hva apostelen sier, ja, kom, Herre Jesus. Hva betyr det? Så sier han, vår Herre Jesus Kristi, nåde være med dere alle. Amen. Amen. Når han da sier, han sier, ja, sier han, amen, ja, kom, Herre Jesus. Betyr det at han kom på himmelens sky? Jeg tror ikke det er det det betyr bare. Jeg tror det betyr Jesus. Jeg har et ønske at du må komme på den måten som Bibelen sier du kommer. Komme til menigheten. Komme med din sannhet. Kom. Forstår du? For denne boka, hele boka på 66 bøker, gir den eneste oppskrift på om du kan vite om det er Herren som kommer, eller det er andre som er ute og går. Hvis ikke du kjenner denne boka, så vet du ikke hvem som kommer. Men hvis du kjenner denne boka, så er avslutningsordet kom. Kom i henhold til det som står skrevet i denne boka. Og det mener jeg at det bør være vårt motto her i Nardus og i det hele tatt som kristne, at vi ønsker å ta imot den Jesus som kommer etter skriftene. Kommer etter skriftene. Derfor kan vi sammen med han si her, kom her Jesus, kom her Jesus. Og Herre Jesus Kristi, nåde være med dere alle. Amen. Det siste ordet i Bibelen er altså amen. Og hvem er det som heter amen? Det er Jesus. For hvis du ser i det tredje kapitlet i Johannes' oppenbaring, er det vel 14. verset,
så står det, skriv til engelen for menigheten Laodikea. Dette sier han som er Amen. Han som er Amen. Det er en som heter Amen, og Amen betyr det er sant og det er visst. Så han er avslutningen. Han er omega i boka. Og hva er begynnelsen? Der står i begynnelsen skapte Gud. Hvem er som er begynnelsen? Jesus sier, jeg er begynnelsen. Så han er det første verset i Bibelen og det siste verset. Han er Amen. Pris Gud.